Jeg heter Reidar Reinbakk. Jeg er musikkanmelder. Vi musikkanmeldere vi får ofte kritikk for anmeldelsen. Hvis vi gir en dårlig anmeldelse, så blir folk sure. De sier at du forstod deg ikke på musikken. Du er ikke det publikum musikken ment for. Du er for gammel, du er for ung, du er for rockinteressert, du er ikke rockinteressert nok. Bla, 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 bla. Så jeg bestemte meg for å ta den kritikken her på alvor. Da. Jeg bestemte meg for å bli en method-anmelder. Daniel Lewis. En av de mest kjente metodeskuespillerne som finnes. Han skulle spille president Abraham Lincoln. Og da gikk han rundt flere måneder før innspilling og gikk som og pratet som og levde og åndet som Abraham Lincoln. Akkurat som jeg gjorde da jeg skulle anmelde min første Åge og Sambandet-konsert. Det var flere måneder i Trondheim, som karakteren min Terje Løvblåsnes. Levde og åndet som Terje for å forstå den trønderske kulturen fullt ut. Jeg liker ikke kvinnefolk som gurgler før de svelger. Gurgel før de svelger? Anmeldelsen den ble hyllet, og jeg ble beryktet for arbeidet mitt. Hverken artister eller fans kunne gjemme seg bak det at jeg ikke forsto. For det var nettopp det jeg gjorde. Kjernepublikummet, de elsket meg. Og artistene, de respekterte meg. Men det er ikke bare alias Terje Løvblåsnes som har fått hyllest som anmelder. Han har også flere anmelderkarakterer. Hvis jeg skal anmelde jazz, da, for eksempel, så har jeg karakteren min Sondre Sneip. En snobbete jazzflinke student som har mitt skill og himlebriller. Rødvin eller single malt i glasset som han ikke egentlig synes han har gått. Venstrebeinet er lengre enn høyrebeinet, og han har bredere hofter og skuldre, for han har sittet mens han har vokst. Jeg har anmeldt Carpe Diem. Da gikk jeg i rolle som kjernepublikummeren hvem som helst. Jeg liker mye, jeg. Så skulle jeg anmelde nummer 4. Da gikk jeg i karakter som Cyril. Blindern-student, studerer på Blindern for å studere på Blindern. Hun har lenger skjerf enn hun er lang selv, og har 1,5 sterk mening. Herregud, det er så sykt flink her. Men det kan bli dyrt det her også da, når du fører en Bon Iver-konsert som kjernepublikummeren Dan er nødt til å forskanse deg på en hytte i Kanadas villmark i 3 måneder og røyke bong gjennom en beverdam. Hvis jeg skal anmelde klassisk, da blir jeg Vigdis Holst. Vigdis, hun strever med en lei gikt og en alvorlig grad av hespetre. Men når Schubert og Puccini skyller over henne, da er det som Vigdis er 15 år igjen og går på kostskole. Jeg så jo åpningsforestillingen her, Carmen. Det var så jævla bra at jeg sugde operasjefen etterpå for å feire. Vigdis kan være veldig drøy. Etter at Reidar Reinbakk ble method-anmelder, har kommentarfeltene flommet over av gode anmeldelser av anmeldelsen hans. Men det er ikke bare enkelt å være method-anmelder. Jeg sleit jo litt på mutteren da jeg flytta hjem i et halvt år for å bli 14 år gamle Cecilie, som skulle anmelde Justin Bieber. Skal du komme ned og få middag, Reidar? Cecilie, du må ha mat. Hallo, alle de andre jentene er supertynne fordi de ikke spiser middag. Både Leona, Sina, Siri, Piril, Tiril, Kniril. Og da kommer ikke Justin Bieber til å ville ha meg hvis jeg er tjukk. Jeg vil ikke være tjukk, mamma. Du er 36 år, Reidar. Dette er en del av jobben min, ok? Det blir jo en del personligheter etter hvert, og mange konserter og plater å anmelde. Og det har hendt at jeg har kanskje blandet litt. Jeg er ikke så heldig å sitte og røyke en bong inne på operan. Jeg tror at du er på Snoop Dogg-konsert. Toppet seg da jeg ble satt til å anmelde Øya-festivalen. Og løp fra konsert til konsert, og alt ble bare feil. Og jeg endte opp med å offre et lam og kjøre en nagle rett inn i øyet på en 6-åring i en morsbit jeg selv startet på Maj-Britt Andersen-konsert. Og hva skal du anmelde nå? Nei, du, etter en uheldig syre- og ecstasy-cocktail jeg fikk i meg før jeg skulle anmelde Prodigy, så har jeg blitt alvorlig hjerneskadet. Så nå hører jeg bare på Yes Man av Bjørn Johan Muri. Jeg skal ut og anmelde VG-lista nå. VG-lista topp 20. Det er jo ingenting av det som er Yes Man av Bjørn Johan Muri, så det blir vel ternekast en over hele fjøla, tenker jeg. Wanna be a Yes Man. Wanna be a Superman. A Superman.